Radio Lilja. Kristoffer, jeg sier velkommen til Radio Lilja. Tusen takk. Det var veldig hyggelig at du kunne komme fort med en gang etter vi fikk beskjed liksom, om det du trenger, i hvert fall om statister eller om den filmen. Men først og fremst så starter vi med å vite litt mer om Kristoffer. Hvem er Kristoffer? Fordi vi vet ikke ingenting om deg, og da kan du fortelle litt selv. Ja, det går greit. Jeg er Kristoffer Haugen. Jeg er en filmstudent, filmregissør. Spesifikt, jeg er halvbrasiliansk og halvnorsk, og har hatt lidenskap for film siden jeg var rundt 13 år. Hele livet mitt så har jeg gått mye frem og tilbake mellom Brasil og Norge, og det er jo som dag og natt. Det er fattigdom overalt, og det er veldig mye du ser der som du ikke ser her i Norge. Og det har fått meg til å føle at det er mange historier som bør bli fortalt til verden, som folk ikke får se da, som da gir meg motivasjon til å lete etter historier som vi ikke hører om så ofte. Da liksom, når du sier halv brasiliansk og halv norsk, så det vil si at du er veldig mye også i, ikke i Brasil, men i USA. Jeg er veldig mye i USA akkurat nå. Barndommen min var det mye i Brasil, men nå er det USA, siden jeg studerer ved Full Sail University i Florida. Og akkurat nå er jeg i Norge en liten periode for å ta en liten pause, for å kunne lage litt mer filmer og bygge nettverk her. Jeg føler det er masse historier her som kan bli fortalt, men jeg bygger nettverk verden rundt da. Så det er Los Angeles, Sør-Afrika, Saudi-Arabia, Brasil, Norge, og så videre. Ja, så bra. Da er det liksom, i kveld så skal vi snakke om selvfølgelig om det prosjektet du har begynt med. Selvfølgelig så har vi Recep med, hvor kan om film, om kamera, fordi at egentlig han skulle hette kamera. Man, ikke sant? Han skulle ikke hette Recep, fordi det er han som, hvis noen er glad i dette her, så er det Recep, ikke sant? Så han har drivet dette her i mange, hele sitt liv. Men så, jeg vil liksom begynne med, hva handler den filmen om? Det handler om menneskehandel, og det er, det vi prøver å gjøre med denne filmen her, er å vise at det er mer til menneskehandel enn det folk tror. Og det er, vi følger smuglere over grensa til Norge, som blir da stoppet av politiet, og hvordan den situasjonen utfolder seg. Vi bygger på stereotypet, det gjør vi, men vi vil snu på slutten og vise at det er mye mer enn det da. Så det starter med disse albanerne som smugler to albanske jenter og en liten jente på 14 år. Så det er det typiske det folk tenker med en gang, det er, å ja, albanere selvfølgelig, å ja, de smugler, alt det der. Men det er en kortfilm som vi må etablere med en gang, så folk skjønner, dette er det der, dette er det der. Situasjonen ender ikke godt. Jentene blir ikke fritatt, men alle tror at de her skal bli prostituerte, og det er dette her det skal være, men så plutselig så viser det seg at de er vaskehjelp hjemme hos folk, hjemme hos norske familier og sånt. Og på den måten så viser vi da at dette problemet her er ikke bare smuglere, er ikke bare albanere som alle tror, det er alle. Det er norske folk som hyrer disse, det er altså det går mye større enn dette, men det er en kortfilm, så dette er alt vi kan få vist. Men det går fra bilvask, masse menneskehandel inni der, jordbær du kjøper i butikken, alt mulig sånt. Og det er bare 22% som er prostitusjon i menneskehandel, men 68% er arbeidskraft. Og det er liksom det vi prøver å få fram og starte en samtale om det med denne filmen. Når jeg tenker på, når man starter med en idé, eller la oss si med en tema, så man blir jo alltid inspirert på et eller annet. Hva fikk deg til å få inspirasjonen å lage denne filmen? Var det du bare satt og tenkte på, eller plutselig, eller hørte du en historie som du ville gjerne få fram, eller hørte du noen som hadde opplevd noe lignende? Jeg skal være helt ærlig, så vet jeg ikke hvordan andre folk kommer opp med ideer. Jeg bare vet at jeg sitter og hører på filmmusikk, og så plutselig så kommer det et bilde inn i hodet mitt, og så ser jeg det bildet, og det begynner å vokse, og det setter seg,
Og hver dag, hele tiden, så vokser det mer og mer. Til jeg plutselig finner, det er dette her som er historien. Og det var at jeg så en henrettelse i skogen. Mørkt, veldig spenning, thriller. Som da vokste, og jeg skjønte, vet du, det her burde bli til menneskehandel eller et eller annet sånt. Dette er et tema som jeg kan bygge på. Det er bare sånn jeg starter, før jeg da velger å faktisk gå videre med filmen der, sånn, kan jeg gjøre dette, kan jeg ikke? Så jeg begynte å gjøre research, begynte å se på YouTube, med masse historier om folk som har klart å rømme, dokumentarer, leste masse rapporter fra UNICEF og andre rapporter, politiets rapporter og så videre, og det bare, rundt det så bare bygger historien seg. Og jeg er veldig, jeg tror at en historie, film, at det må være underholdende, men samtidig må ha et budskap. Så jeg prøver alltid å gjøre den så underholdende som mulig, at folk liksom, ah, den her er spennende, og hva skjer nå, det er spennende, og så videre. Men at det har den budskapen hele tiden, så når filmen er ferdig, så sitter de igjen og tenker, wow. Så har vi, det er snakk om, som du sa, det er snakk om menneskehandler også, nå i selve temaet, det er snakk om to albanske jenter. Mm-hmm. Det jeg lurer på, hvordan kom du nettopp, eller hvorfor du valgte albanske jenter? Er det noen som anbefalte deg, eller har du, vet du mye om Albania og albaner generelt, eller hva var poenget å velge akkurat albanske jenter, for å si det sånn? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg møtte en albansk skuespiller som heter Arben Bale. Bale, ja. Ja, han er veldig talentfull. Vi møttes og snakket lenge om manus og hvor vi kunne ta dette her, og han likte det og ville hjelpe med å få det til. Og vi snakket lenge om disse jentene, om hva, du vet, om østeuropeske, eller hva det skulle være, men til slutt så fant vi ut at det burde være albanske for språk, at de kan snakke albansk sammen, og at, ja, det er ja. Kanskje mer tilgjengelig. Ja, ok, da har vi fått fram da, hvem, på en måte, for vi alle albaner kjenner jo Arben da. Ja. vi kjenner jo han alle sammen, så derfor det er viktig for oss, ikke akkurat oss, Majo Alors her og hele vår team her, men for folk som har lest den delen du har sendt til oss, som vi har publisert på både Radio Linja og albanske hjemmesider. Hjemmesider, ja. Så for de som har lest, og de som kommer til å følge med det programmet her, det er dem som må vite hvorifra kom det her. Og da fikk vi fram. Det sier vi tusen takk. Så har det sikkert ellers. Jeg tenkte bare å snakke litt albansk for å fortelle hva vi snakker om. Vi har seere og lyttere som er ikke også fra Norge da, så fra hele verden, fra Hellas og Kosovo. Kanskje sånn. Vi må prate albansk litt. Så vi må liksom fortelle litt dem hva som foregår. Så plutselig så kanskje noen sier liksom, ok, jeg kommer fra fra det andre landet, jeg er en albansk jente, hvorfor ikke? Ja, for eksempel, ikke sant? Et oljantasj Kristoffer. Så da, liksom, da kan jeg ikke si liksom, at han er Kristoffer, at jeg skal intervjue han. Dere sa bisse døy med Kristoffer, for at det er ikke noe din norvegisjon, det er sånn utgjennig at du ikke er norvegisjon, sånn Kosovo-Makedonien er ikke prik, og det er en båt, bøt fjall bra på en film dokumentar Vågel, skolt film, skolt bra, hvor bøt fjall på du veise, skiptare, det på trafikken nyersår, det er sånn jobb på prostitusjon, mer på pun slave, det med sånn pun që do të bëhen në fshirje, në ljarje, në të gjitha ato aspekte ndryshme, me pagesat ulta, edhe normal me një loj pune, pra që është shumë e vështirë, që nuk e bon me dëshirë, mirë po je i mashtruar që do të punosh diçka tjetër, dhe kur vjen këtu pastaj normal që bësh e befasuar se çfarë pune. Kristoferit njëtën kohë është tu me ne, sepse ati i vynë dy vajza,
Så vet ikke jeg hva det er. Ni setter 20 til 25 år, ikke sant? Ja, 20 til 25. Ni setter neste pass. Jeg som gjør på plass med skudere dere at du er løsjon med Sakup Tova Kristoffer i Totsa. Du kudde en menn i film med kitt du ante er en jaris. Kjen ikke trask ut et skiptart pse, skiptart med kjen gjithmon aja hjezez, kurse gjith janë përfshim këto gjana. Dhe kjo thetë që në njëjtin ku përderi sa dy vajza domthon futën njërt paligjme në Norvegji, pastaj edhe vetë Norvegjezi merë njërt paligjme dhe i punëson shpe dhe i një farëkur me ato pastrojnë dhe bojnë punën si slavë. Do me thonë se kjo është e kërkuar kjo punë, mos me kone kërkuar, atëre ishë kështë diçka tjetër, po deri sa është e kërkuar kjo punë në Norvegji, atëre edhe ka njerë që i bojnë këto punë, do me thonë gjithë janë përfshirë dhe këto dhe thotë edhe vetë Kristoferi. Da fortalte vi litt sånn kort om hva som foregår, så da skjønte du alt. Skjønte. Ja, jeg snakker flytende albansk. Veldig bra. Du kommer til å lære etter hvert. Altså, etter hvert, ja. Men da jeg tenkte på sånn, Kristoffer, også da du startet dette her, og da har du snakket med så vidt med Arben, ikke sant, som er albansk skuespiller, som er kjent i Norge da. Men har du tenkt også å ha noen assistenter da, for eksempel, noen som må assistere deg til å hjelpe til med å liksom dirigere ting, og så fortelle hvordan vi har innen kultur og sånn, ikke? Sant, sånn at den kan hjelpe deg enda mer med å få enda bedre film, da. For eksempel som jeg sa til Reja, for eksempel, som har vært involvert i en del filmer som er lagt av norske regissører om Kosovo eller om den balkanske delen, så de har alltid tatt med noen som er derifra for å hjelpe dem, for å bidra, liksom, sånn at det blir enda bedre, eller mer originalt. Troverdig. Ja, jeg er veldig, veldig opptatt av realisme, og at ting er som det skal være. At ikke, du vet, typisk Hollywood og bare endre på ting da. Jeg kjenner rett og slett ikke albanere, så jeg har ikke hatt mulighet. Hittil da, nå kjenner jeg. Nå er jeg vel kjent mange. Men jeg har bare ikke hatt tilgang til noe sånt. Nå har jeg snakket med Arben en del om bare hele situasjonen, hele Jugoslavia, Balkan situasjonen og hvordan det er der. Og han prøvde å forklare det til meg, for det er en veldig komplisert situasjon. Jeg prøver å sette meg inn i den. Og det er litt vanskelig, veldig kompliserte navn for meg fra utsiden å få med meg og så videre. Men jeg prøver virkelig å respektere kulturen og historien som er der. Arben, ja, han har hjulpet meg masse med å få det, for å prøve å få dette manuset her så riktig som mulig. Så da liksom det som tenkte jeg, altså spørsmålet var liksom, trenger du noen assistent, eller trenger du noen, eller har du tenkt om det, ikke sant, at du skal ha sånn, backup eller noe sånn behov for litt mer å fortelle litt mer om kultur, ikke sant, eller om det litt om albanere og litt som kan kjenne sånne saker litt mer. Ja, dette er en kortfilm. Så jeg tenkte ikke så veldig mye på denne her, men jeg driver og jobber med en spillefilm som da kommer senere neste år, som da faktisk tar plass nede i Bosnia. Og da tenker jeg at der er det veldig, veldig viktig at vi har noen som kan hjelpe oss. Skal du spille selv, eller skal du være regissør for den? Regissør. Du skal regissere? Ja. Ok. Jeg liker meg bedre bak kamera. Ok. Du sa at dette er en kortfilm, det snakker vi om TV, ikke sant? Eller om? Nei, kortfilm som skal gå rundt på festivaler rundt i verden og så videre. Har du tenkt oss å vise dette her nede i noen av albanske land? Ja, så langt har vi ikke kommet enda, men vi vil gjerne gjøre det altså. Ja, det er helt klart. Ja, men kjempefint. Altså dette her, nå har vi fått avklart liksom akkurat dette her som mange som har spurt, fordi det er mange som har reagert. Fordi de har ikke forstått med en gang, ikke sant? Fordi det var ikke så mye tekst heller der. Nei. Og da derfor liksom hadde vi lyst til å ha det her, sånn at du forklarer liksom litt mer hva som foregår. Ja. Hvorfor skal du ha disse to kvinner som er fra 20 til 25. Hvilken er deadline, eller når nå de liksom kommer? Vi satte først at vi skulle filme, jeg tror det var 18. til 21. desember, men nå har vi utsatt det til 10. til 13. januar. Så jeg tror siste avgjørelse blir kanskje rundt 5. januar, muligens litt før, men cirka da, tenker jeg. Skal det være erfarne med skuespill, eller? Det er to roller, den ene er større enn den andre. Den større rollen trenger vi erfaring, for det er krevende litt emosjoner og sånt som skal fram. Den andre er
Det er fortsatt en rolle, men det er ikke like mye krevende emosjoner som skal inn i den da. Så det er en veldig krevende, en, eller en veldig erfaren skuespiller, og en kan være nybegynner også. Det er min jobb som regissør å da få dem få frem. Ja, ikke sant? Og de som har lyst, så de kontakter deg direkte, ikke sant? Absolutt, alle kan kontakte meg. Er det noen andre steder de kan finne deg, for eksempel, bortsett fra Facebook eller der hvor vi har publisert? Vi har jeg har Instagram, Kristoffer Henrique med H. Ja, det er egentlig Facebook og Instagram. Vi har en nettside, men da kommer du til internasjonale kontakter da. De holder ikke på med dette prosjektet spesifikt. Nei. Nei, men da er det greit, da vet vi litt, og så er vi her for å bidra i hvert fall når det trengs, og da er det liksom, Recep er sikkert på saken og har sikkert hatt kontakt med noen av folk liksom, som er interesserte, så sikkert han kommer til å hjelpe deg, så han har gjort det mange ganger dette her, så det er ikke første gangen. Ja, absolutt, all de hjelper velkommen. Som kan dette her i hvert fall, så det er veldig bra. Og da er det liksom, vi har ikke, så vi hadde liksom 25 minutter sammen med deg, fordi vi har noen andre gjester som venter, som vi skal ta. Vi har et program som er fredag 3 timer, som begynner 20, og så avslutter 23. Ah, ja. Og så har vi, og så går vi live også på onsdager. Okay. Så det vil si to ganger så er vi liksom direkte, eller så er vi på nettradio 24 timer vanlig. Så da prøver vi å få oss liksom, fortelle at albanere i Norge, ikke sant, så ja, hva de driver med og alt dette her. Og spesielt når det dukker opp sånn som det, ikke sant, som skal jobbe med en befolkning i vold, det prosjektet der, så er vi selvfølgelig interessert til å bidra på den måten der, så forteller vi folk liksom at det er noen andre også som er ikke albaner som jobber og lager noe med albanere, for eksempel. Så det er det som vi hadde med deg. Absolutt. Jeg tror beste måten for andre verden på er å hjelpe hverandre sånn som dere gjør, så jeg setter utrolig stor pris på det. Ja, det skulle bare mangle. Selv Ellos sa det, at vi, som jeg sa også, at vi har en del erfaring, både meg og Ellos og Møtor, som har vært innblandet i mange mange filmer på forskjellige måter, både å skaffe statister, både å spille selv på en måte, og være sånne små statistroller og sånne ting. Det hele for oss er veldig viktig, siden det er snakk om albanske jenter, så vi er opptatt av at ting skal ikke bli misbrukt i filmen. Nei, ikke sant? Og at vi vil at du er en erfaren person, vil jeg tro, og du ikke lar noen til å påvirke på en sånn måte eller, ja, ikke sant? Nei, absolutt. Så eneste det som er viktig for oss, hvis du trenger vår hjelp, vi er tilgjengelige for hva som helst, kontakt oss, vi kommer til å stille opp. Absolutt. Ja. Da, nå kjenner du mer enn Arben da. Litt flere albanere nå. Ja, nå kjenner jeg litt mer enn bare Arben. Ja. Men Kristoffer, tusen takk at du kom hos oss. Det var veldig hyggelig. Og da fikk vi litt å snakke om. Og så skal vi følge underveis. Og så kanskje mens dere filmer etter hvert, eller er dere på et sted, så kan hende at vi kan spørre at vi kan bli med litt, og så lage en reportasje der hvor dere er, ikke sant? Så da blir det liksom bra både for seere og lyttere, og så får vi liksom mer publikum til å forvente liksom den filmen. Ja, ja, absolutt. Du lager en spillefilm mens vi lager en dokumentarfilm. Samtidig. Så jeg sier tusen takk. Tusen takk for at vi kom med. Så da får vi bare lykke til videre, og så ses vi sikkert etter hvert. Det gjør vi. Ja, takk, takk. Takk. Jag pratar med Kristoffer i till dotalua i den dotabun, det är en dokumentarfilm som är intressant per en jury som är intressant. Che Cowboy med githa aspektet en dryshme edhe të këshia edhe të mira. Mirë po, këtojmë punë të tina. Ne vazhdojmë me emisionin me pak muzik dhe disa informata dhe me musafirët tjere që kemi këtu në studio. Mirë po, deri atëre, pak muzik dhe shumë shpejt informatat e ngjarjeve të fundit festës 28 nëntorit. Arë është shumë rëndësi pro që këto dy festat e fundit se deri tash kanë kaluar shumë mirë, këto që kanë qenë deri tash, mirë po tjera të vinë shumë shpejt. Deri atëre, pak shiu në Prishtinë e këndon Aleksandr Gjoka, është një këngë shumë e bukur, na pëlqen edhe neve. Radio Lindja.